Når noen har demens, må familie og venner ofte hjelpe til i det daglige. Siden dagliglivet blir vanskeligere, er det ofte også behov for støtte fra offentlige helse- og omsorgstjenester. Det kan være vanskelig å vite hvilke tjenester som er tilgjengelig og hvordan du får tilgang til dem. For noen tjenester er det nødvendig med en henvisning, og noen har lange ventelister. Noen ganger er tjenestene du vil ha ikke tilgjengelig der du bor, eller tjenestene som er tilgjengelig passer ikke for deg. En kontaktperson kan veilede deg slik at du finner tjenestene som passer for deg, men ikke alle får en slik kontaktperson. Active Care-prosjektet har undersøkt hvordan tilgangen til offentlige helse- og omsorgstjenester kan bedres. Det bør gjøres enkelt for deg å finne ut hvilke tjenester som er tilgjengelig der du bor, og disse tjenestene bør være rimelige, de bør dekke dine individuelle behov, og de bør gis av folk som har kunnskap om demens. Å ha en kontaktperson i hele sykdomsforløpet er svært viktig. Denne personen blir kjent med deg og er den du kontakter når noe skjer. Kontaktpersonen kan foreslå tjenester og hjelpe deg å søke om dem. Og kontaktpersonen koordinerer tjenestene og gir deg kontinuerlig oppfølging. Vi har presentert disse anbefalingene fra prosjektet for beslutningstagere i hele Europa. Det neste steget er å finne ut hvordan anbefalingene kan iverksettes i de ulike landene. Og du kan lese mer om våre forskningsresultater på vår nettside.